Foretrekker du belte- og bukseseler, eller er du mer tøff i trynet når du skal spare? Kompass by Skagen er din guide til unik og robust sparing. Det er en enkel, men sofistikert løsning som øker mulighetene for at du oppnår best mulig avkastning tilpasset din tidshorisont og risikovilje. Prøv selv på skagenfondene.no/kompass.